Sant? Jeg på en måte ble så flink til å skjule det. Sant? At jeg ble jo, så vidt jeg vet, så er det ingen som avslørte meg tidligere. Det var jo dette som fylte tankene mine hele tiden. Det var der konstant. Ja. Det var liksom ikke noe som jeg kunne skru av. Og så, nei, det var der hele tiden. Og det var det alt dreide seg om. Ja, som en trykkoker det. Ja, sant? Og du liksom ikke klarte å komme videre. Du var på stedet hvil. Du måtte gjemme deg. Du måtte skamme deg. Du måtte... Ja. Så jeg sa tidligere, det har vært ganske ensomt. Og da var det annons, eller sånn billettmerke til en forening som het, hva var det? Phi Pi Epsilon, stod det den gangen, som da var for dette begrepet transvestitter. Var det en freedom of personal expression? Ja. Ja. Det var jo da det som het seg da, heteroseksuelle menn, som da noen gang hadde et behov for å uttrykke sin kvinnelige side, eller feminine side. Og det var jo ikke der jeg var. Jeg var jo egentlig en kvinne, selv om jeg hadde en mannskap. Så det føltes ikke riktig for meg å gå videre på den. Selv om jeg vet mange i min situasjon, i min aldersgruppe, har gjort det. Men for meg føltes ikke det rett. Så jeg ønsket jo egentlig bare å kunne være meg selv. Sånn, jeg kjente jo aldri på noe sånt, at jeg var homofil eller noe sånt. De tankene svevde meg aldri. Nei. Det var liksom ikke jeg var Tonje. Det var det jeg var. Men jeg hadde ikke den kroppen som skulle til for. Så det er mye sår etter savn. Men samtidig så, sant, det er jo det som er så fantastisk når du da klarer å bryte ut av denne båsen som da jeg var i. Så opplever jeg jo sant, glede på, altså følelsene rundt å være et menneske mye sterkere. De er mye klarere, de er ikke så innelukket som de var før. Så nå, sant, jeg sitter for eksempel og hører litt på radio, leser litt i avisen eller et eller annet. Og så kommer det bare en sånn glede som fyller hele kroppen. Det kommer bare sånn, oi, tenk det du har klart å komme der du er. Så det er faktisk det som er det mest fantastiske, hvordan den gleden kan. Så på en måte du føler ikke kommer noen sted ifra, men han bare kommer. Han bare er der. Så kan han vare en stund, og så på en måte han kan komme i situasjoner der du, sånn som jeg husker første gangen jeg var ute og fløy, skulle til Oslo på Rikshospitalet, var jeg da under pandemien. Da kunne jeg være meg selv. Jeg satt i flysetet og smilte hele tiden. Jeg var bare lykkelig for lov. Kunne få lov å bevege meg ut i verden uten at jeg tenkte å skamme meg. Men det er vel det som er da kjønnseufori? Ja, I stedet for kjønnsdysfori. Ja, det er nok kjønnseufori så det holder. Ja. Og det er jo en fin følelse.